Ja, så da går vi i gang med andre forelesning. Det vi så på sist her var repetisjon fra statistikk 1 da, hvor vi så på standard normalfordeling. Skrev sånn her, for en standard normalfordelt variabel, og vi jobbet med den tabellen i boka da. Det var tabell 4 i boka. Så vi så det siste vi gjorde på forrige uke, det var også å løse, eller finne disse sannsynlighetene her sånn ved hjelp av, tabellene. Dette har dere gjort veldig mye i statistikk 1, så det ligger sikkert på disken. Så det vi skal se litt på også er at vi bruker av og til en tabell 4 på en baklengs måte, det vil si hvis vi har gitt en sannsynlighet P, så skal vi finne en B sånn at for eksempel sannsynligheten for at Z er mindre lik B, er denne gitte sannsynligheten. Så det betyr, hvis vi tegner en standard normal kurve her sånn, ja. Og så er det gitt sannsynlighet P. Så skal det være, alle der skal være lik P, og så er spørsmålet, hvordan finner vi da verdien B her sånn? Det er jo rett og slett bare å gå motsatt vei i tabellen. Den tabellen, hvis vi ser på den. Så gir jo den sannsynligheter her sånn, og så gir det Z-verdier her, og så ved hjelp av disse kolonnene. Så hvis vi skal finne for eksempel sannsynligheten for at Z er mindre eller lik 0,95. Nei, sorry. Nå tuller jeg her. Vi skal finne en B, sånn at P av Z mindre lik B er for eksempel 0,95. Ja, da betyr det at vi har sannsynlighet 0,95 til venstre for B her. Og så har vi, ja, da blir den sannsynligheten her oppe, den blir da 0,05. Ok. Så det vi må gjøre da, det er å finne 0,95, eller noe som er nærmest mulig det, i blant sannsynlighetene i tabellen her sånn. Og så må vi finne ut hvilken Z-verdi er det som svarer til det. Så da må vi bare lete litt i bildet her slik. Og ja, vi finner to verdier her som ligger like mye på hver sin side av 0,95. Og det svarer da til Z-verdi 1,6, også desimal 4 eller 5 her da. Ja, så vi tar kanskje snitt av det da, hvis vi er veldig nøyaktige. Så det blir 1,6, 4, 5 hvis vi skal ha, ja. Men nei. Ja, om vi gjør sånn, det er ikke så farlig, det er godt nok det, altså. Det er greit nok. Ja. Litt tekniske problemer her. Så her et annet eksempel i notatet. Skal vi se. Eksempelet her nede. Finn C slik at
sannsynligheten for Z større eller lik C er 0,30. Og det er alltid lurt, så lenge dere ikke er 100% sikre, så tegn en liten figur. Standard normalfordeling sånn her. 0 sitter midt i der. Og så skal vi ha 30% sannsynlighet over et eller annet punkt C, så da bør C sitte her et eller annet sted. Nå vet vi at denne tabellen i boka, den gir oss bare venstresidige sånne sannsynligheter. Men det er klart at det der, det svarer jo til at sannsynligheten for Z mindre eller lik C må være 0,70. For summen av de to må jo bli 1. Og i tabellen så finner du da 0,70 svarende til en C-verdi, cirka 0,525. Og det stemmer rimelig godt med bildet her sånn. Vi vet jo at om jeg tar standardavvik i den her normalfordelingen, det er jo 1, og hvis jeg tar 2 standardavvik, så kommer jeg opp til der hvor den grafen virkelig begynner å flate ut. Så her er 1, her er 2. Og da ser det riktig ut at vi kan ha 30% sannsynlighet der, hvis dette er omkring 0,5. Ok. Nå jobber vi jo bare med standard normalfordeling her i den tabellen, men grunnen til at vi kan gjøre det, det er at vi har noe som heter standardisering. Så hvis vi tar nå hvilken som helst normalfordeling, bare en normalfordelt variabel med forventet verdi my et eller annet, og standardavvik sigma, så kan vi bare ta x-variabelen og trekke fra forventet verdi, dele på sigmaen, og da vil resultatet bli en variabel som er alltid standard normalfordelt. Så alle sannsynlighetsspørsmål som gjelder en normal, generell normal variabel, kan vi koke ned til et spørsmål om standard normal. Så det er derfor vi bare trenger den ene tabellen som vi har i boka. Skal vi se. Ja, litt repetisjon, noen helt sånne sentrale begreper her. Hvis vi har en stokastisk variabel med hvilken som helst fordeling egentlig, så bruker vi den greske bokstaven her, my. På norsk så uttales det my. Også gjerne skrevet ex. Det kalles forventet verdi, eller vi kaller det gjerne forventet verdi for variabelen x da. Og sigma. Eller sd x, sånn her. Eller, jeg tror i boka så bruker han ofte også å skrive sigma x på den viset her, så det er litt forskjellige notasjoner, men det betyr alltid det samme. Det er det vi kaller standardavvik. Så hvis du ser på en variabel med en eller annen sannsynlighetsfordeling da, for eksempel noe likt en normal, så vil myen representere på en måte senterpunktet. Mens sigma er et mål på variasjon i fordelingen. Så jo større sigma er, jo større spredning vil du ha i verdiene for denne variabelen her. Og vi skal se konkret litt hva dette betyr senere.
Og så det noe som heter varians, men det det rett og slett bare annen potens av standardavviket. Så det var litt dumt at jeg kaller det for variasjon, det ikke lik varians. Men det et mål på variasjon, da. Det som kalles for varians, det sigma i annen. Så det litt sånn... Man bare holde litt styr på disse begrepene. Ja, så la oss se litt på dette her. Dette vel en litt sånn typisk oppgave som dere kunne ha sett fra statistikk 1 mot slutten der. Ja. Så dette jo litt sånn logistikk spørsmål egentlig, snakk om å styre lagerbeholdningen i en dagligvarebutikk. Så salget av lettmelk fra Tine da, hvis man skal være helt spesifikk. Det beskrives, det vil jo være naturlig å modellere det eller beskrive det med en stokastisk variabel, fordi det vil være ikke det samme hver uke, men man kan si litt ut fra data kanskje hva som en forventet verdi og et standardavvik da. Så den beskrives med en normalfordelt variabel, vi kan kalle det for x. Det salg per uke. Og x vil antas å være normalfordelt med parametre my lik 1200 og standardavvik sigma lik 200. Så hvis du tegner den, er det alltid lurt å tegne den kurven først. Og så sette på midtpunktet etterpå. Hvis du setter midtpunktet først og tegner kurven, så treffer du aldri riktig. Det en gammel visdom fra undervisning. Så vi har 1200 her, og så vet vi fra normalfordeling at hvis jeg tar to standardavvik opp, så vil jeg dekke... Ja, så dette er pluss minus 2 sigma, så dekker jeg 95% cirka av sannsynligheten. Så dette her en utrolig nyttig sånn huskeregel. To standardavvik pluss minus fra snittet gir deg 95% cirka sannsynlighet. Det kan dere lett sjekke hvis dere ser i tabellen for en standardnormal, og dermed så vil det være sant for alle. Så hvis jeg tar ett standardavvik opp, kommer jeg til 1400. Tar jeg to standardavvik, så kommer jeg til 1600. Og da det bare da det 95% sannsynlighet i midten her, og bare 2,5% uti der. Og tilsvarende minus 2 standardavvik, da jeg nede i 800. Da det bare 2,5% igjen her nede. Ok. Og så det fire spørsmål her nå til dette... oppsettet her sånn. Det første hvis vi sier at vi starter med et lager på 1400 liter, hva da sannsynligheten for å gå tom i løpet av den uka? Ok, det oversetter vi da direkte til sannsynligheten for at x ja, ok, større enn 1400. Hvis det tilfellet, så går vi tom. Da har vi ikke mer å selge. Så ja. Vi kan kanskje regne på den først. Bare for å se, for da viser vi hvordan en standardisering funker.
kan I stedet for å skrive akkurat det som står her på tavla, så ser du at ja, jeg kan skrive det vi gjør da. Vi starter med et spørsmål som gjelder x, nemlig x større enn 1400. Ok, jeg vil fram til den standardiserte variabelen, som x minus my delt på sigma. Fordi da vet jeg at jeg kan bruke standard normalfordeling. Så jeg sier, ok, hvis x større enn 1400, da må også x minus my være større enn 1400 minus my. Jeg trekker fra et tall på to sider av en ulikhet, så må det fortsatt være sant. Så det egentlig samme utsagn. Og om jeg tar dette her og deler på et positivt tall, så vil dette fortsatt være større enn det som står her. Så x minus my delt på sigma må fortsatt være større enn 1400 minus my delt på sigma. Så jeg bare oversetter det opprinnelige utsagnet til et utsagn som gjelder den standardiserte variabelen. Så jeg trekker fra my og deler på sigma, og da beholder jeg den ulikheten der. Og så sier jeg at, ok, men jeg vet fra standardiseringen, så vet jeg at dette kan være en standard normal variabel. Og det som står her sånn, blir jo da bare et tall, fordi jeg kjenner my og sigma, så jeg kan sette inn her sånn. Så vi koker ned til dette opprinnelige, blir at z større enn et eller annet tall. Og hvis jeg setter sannsynlighet for dette, så må det være lik sannsynlighet for dette, lik sannsynlighet for dette, lik sannsynlighet for dette. Så det det som skjer her. Her har jeg gjort akkurat det samme, det bare står en sannsynlighet for hendelsen utenpå her. Så vi oversetter da x større enn 1400 via disse trinnene her sånn, til z større enn 1400 minus 1200 delt på 200, som blir 1. P av z større enn 1, så bruker du den komplementærsetningen. Det blir da 1 minus p av z mindre lik 1, og dette finner du I tabellen, og svaret blir da 0,16 til slutt. Så hvis vi starter med lager på 1400 liter, så det en sjanse på 16% cirka for å gå tom I løpet av den uka. Ja. Så det var det. Det var bare å regne en sannsynlighet. Den andre, det jo det som I logistikk, jeg vet ikke om dere studerer logistikk alle sammen, men det det vi kaller et sikkerhetslager, så vi ser på den fordelingen her sånn for salget. Så vet vi at I forventet sett salget 1200. Hvis jeg setter lager på 1200, så vil jeg gå tom I halvparten av ukene, og det kanskje litt drøyt. Så det vi stedet gjør at vi sier hvor stor sjanse vi villige til å ta for å gå tom, og så prøver vi å bestemme hvor stort lagret skal være ut fra det. Og her man veldig streng, så man sier 1% bare. Det betyr jeg vil ha et lager her som jeg kan kalle for eltro. Sånn at den sannsynligheten der oppe bare 0,01 eller 1%. Så det betyr finn L sånn at sannsynligheten for X, ok, vi kan si det direkte sånn, mindre lik L 0,99 da.
Ja, ok. Det må være litt dumt. Når jeg ser at i notatene har jeg kalt det tallet for C, så kanskje vi skal gjøre det her også, da. Eller så blir det bare tull. Sånn. Så den heter nå C. Så det jeg gjør da, det er bare å ta igjen det første uttrykket der, x mindre lik c. Og så standardiserer jeg den ulikheten. Trekk fra my, deler på sigma på begge sider. Så da får jeg c minus my delt på sigma der sånn. Og så får jeg en standard normal på den siden. Så jeg kommer ned til dette nå på grensen av kamera her, tenker jeg, men sånn, og så må vi da gå inn i normaltabellen og finne ut, ok, hvilken verdi på dette dyret her sånn er det som svarer til 99% sannsynlighet. Så vi oversetter dette til en standard normal. Da det 0, 1, 2, og her oppe et eller annet sted så sitter det en verdi vi kan kanskje kalle for B. Hvor da P av Z mindre lik B er 0,99. Så på samme vis som før, finn 0,99 i tabellen og se hvilken Z-verdi det svarer til. Da vil du finne B cirka lik 2,33. Men nå var det ikke B vi var interessert i, det var C. Så for å få dette til å gå opp, så må vi sette det uttrykket her lik B. Og så må vi bestemme C ut fra det. Men det er jo ikke noe stort hokus pokus hvis du starter der. Og så løser ut for C, du bare ganger med sigma på begge sider og legger til my, så får du at C må være my pluss 2,33 ganger sigma. Yep. Så her sitter 2,33 i standard normalfordeling. Og bildet i den opprinnelige fordelingen, det blir da helt identisk. Vi starter på snittverdien, eller forventet verdi, og så tar vi med 2,33 standardavvik. Ok, jeg skriver det. Ja. Ja, hvis vi setter inn konkret her, så får du 1200 pluss 2,33 ganger 200, så det blir 1666 liter da. Så da skulle vi være sikret i 99% av ukene mot å gå tom. Så det som er veldig fint å regne på den måten her, hvor vi bare beholder parametrene my og sigma her oppe, uten å sette inn konkrete tall, det er at vi faktisk får en generell formel her sånn. For 99% sikkerhetslager. Så nå har vi løst alle sånne spørsmål om normalfordelte lagervariabler, eller etterspørselsvariabler. Hva blir 99% sikkerhetslager? Jo, det blir alltid forventet verdi pluss 2,33 ganger sigma. Så det er en fin ting med å jobbe med parametre sånn som dette er sånn. Vi kan løse en masse problemer på en gang og lage oss en generell formel. Men i hvert fall så løste vi det konkrete problemet her sånn og får dette tallet der. Så kom det et par litt disse to første spørsmålene er rene sannsynlighetsregningsspørsmål. Vi kan regne oss direkte frem til svaret her sånn. Så kommer det to spørsmål som er litt verre, men som er helt essensielle hvis du skal gjøre dette i praksis. Er det lurt å ha lager på 1400, sånn som vi så her? Og er det lurt å sette den
risikoen for å gå tom så lavt som 1%. Og ser du at det kan ikke vi svare på med sannsynlighetsregning. Da må du vite litt mer om denne butikken her sånn. Hvis vi setter det til 1400 så så vi at det var 0,16% eller 0,16 sannsynlighet for å gå tom. Men det sto jo egentlig ikke noe om det var mulig for en viss ekstra kostnad å etterfylle lagret. Sannsynligvis er det mulig, sånn at du da kan kompensere hvis du skulle gå tom. Vi vet heller ikke hvor alvorlig det er å gå tom for tiende lettmelk, som det var snakk om her. Det finnes andre typer lettmelk, i hvert fall et annet meieri. Det finnes skummemelk og det finnes H-melk, så kanskje hvis man går tom for dette her sånn, så finnes det substitutter, som det heter. Og det som kontrer det er selvfølgelig lagerkostnader. Hvis du går høyere enn 1400, så må du ha ekstra lager. Så det koster noe. Så her må vi balansere de kostnadene. Så det er ikke mulig for oss å svare på det spørsmålet her sånn. Ja. Er dette lurt å sette lagret så høyt at vi bare går tom? 1 av 100 uker, det betyr kanskje en uke annet hvert år, så går dette lagret tomt. Ja. Det er også vanskelig å svare på det uten at vi kjenner litt mer til butikken her. Sånn. Hvis vi nesten aldri går tom, så betyr det at vi blir sittende igjen med melk i hvert fall en uke og litt til, og melk er jo begrenset holdbar. Så i det foregående eksempelet, hvis du er tom for lettmelk, så blir kanskje kundene sure, men i dette tilfellet er det kanskje melka som blir sur, og kundene ja, blir blie hvis de ikke... ...bilen med en sveiv. Og det var eneste måten å starte på. Så fikk man tenning og startmotor, men fortsatt hadde man sveiv. Hvorfor det? Jo, for det var ofte bilen ikke virket. Men i dag, så har ingen biler sveiv lenger. Min første Lada hadde sveiv. Og da lo folk rått. Jeg viste de sveiven. Men så kom vi ned i Divedalen, det var minus 30. Og den Citroenen til kompisen min ville jo ikke starte. Det ville ikke Ladaen heller, men jeg gikk ut og så sveivet det rundt 2 ganger. Og så gikk jeg inn og startet startmotoren og startet den. Så kunne jeg slepe Citroenen ut av Divedalen. Så poenget er at skal du ha automatikk, så må det virke alltid. Så helt gjør den at de fjerner sveiven på moderne motorer, for de virker alltid eller nesten alltid. Så ofte at du ikke trenger den backupen. Greit, nå skal vi over til et annet system. Nå virker pinnene her, men det mulig at det en sånn timeout her. Det også litt sånn nyst. Timeout, hvis det var det som skjedde i sted her, når man droppet ut, du skal gi en advarsel på skjermen. Så brukeren vet hva det er. Men vi håper det var noe annet. Vi skal se på vareopptelling. Og så en ting til. Hvis dere har ideer til programmer vi skal lage, så kan vi komme i de. Skal vi se hva vi klarer. Vi kan i hvert fall diskutere programmet. Jeg garanterer ikke vi skal lage det. Men har dere ideer til sånne programoppgaver, skal vi se om vi klarer å ta det i fellesskap. Så kan dere få hele gjengen til å lage et program. Så kan dere ta det etterpå, så kan dere selge det. Bygge et firma rundt programmet. Nei, ikke sikkert vi lager så store ting, men altså har dere ideer til programmer, enkle programmer, så skal vi se om vi klarer å løse det her online. Ok, bare opptelling. Vi skal vite hva vi har solgt hver måned. Vi har en tabell med solgte varer eller leveringer. Vi har varenavn, dato og antall. Vare oppgis av bruker, altså for eksempel han oppgir en vare, og så skal vi lage en oversikt på hva som er solgt hver måned for et gitt år. Og resultatet legges i en tabellresultat med måned 1-12 og antall.
Så her skal vi arbeide med matriser eller tabeller inne i ja, altså det vi har gjort før, det tabellen, men vi skal også arbeide med der, matriser er grei. Hvis jeg skriver dim antall måneder og ikke det der, da har jeg lagt en verdi, en variabel, som kan inneholde en lang, et stortall. Skriver jeg 1-12, så har jeg laget 12 variabler. Det er veldig effektivt. Jeg trenger en variabel per måned. Jeg kunne deklarert januar, februar, mars, aslong, hele greien, men det gidder ikke jeg. Jeg skriver heller antall i hver måned. Lager 12 stykker i one go. Ok, hvordan skal jeg finne den februar? Jo, da skriver jeg antall måned 2. Hvordan skal jeg finne januar? Skriver antall måned parentes 1. Så hvis jeg hadde vært så kørket om at jeg skrev januar, februar, mars, lagt en variabel per måned, så ville en måtte skrive 12 variabler i stedet for 1. I tillegg så måtte jeg nede i programmet ha store problemer med å finne ut om denne her verdien skulle være til januar eller februar. Så dette er effektivt. Skal vi se, jeg tenkte, det er så dumt at jeg må sitte meg ned, men jeg kunne brukt denne her. Det blir kanskje videoen noe bedre, selv om da skjermen står der nede. Ja, så har vi musen et eller annet sted borte i horisonten her. Vi forsøker det her nå. Yes! Mer hadde ikke å si om det. Vi går der. Tables! Leveringer. Gjett hvor jeg stjål det herfra. Faturbokforlaget vårt. Det er leveringer over en del tider. Varene våre er bøker, antall levert, dato og tid. Så da har vi noen data å jobbe med. Så den tabellen tok jeg så opprettet, bok antall dato, og så kopierte jeg inn fra det aksessprogrammet som kjører regnskapssystemet for Turbokforlaget. Det er ganske greit. Jeg lagde forresten, jeg var litt tungvind for det, men 2003 og 2010 er to forskjellige maskiner, så jeg lagde en Excel-fil, men den fant ikke på å omgjøre noen datoer. Yes. Er oppgaven forstått? Altså, vi skal, hva skal vi bruke den oppi? Varenavn. Turbok Trondheim. Skal oppgi et år. 2012. Og så skal vi vise en månedsstatistikk over leveringene i 2012. Det vi skal ha ut, så resultatet, det er den her. Det ser sånn ut. I januar var det 0. 0 her i februar. 34 i mars. 48 i april. Og så videre. Nå er selvfølgelig den litt skittig som brukermessig, for det burde stått hva slags bok det var, hva slags år det var, selvfølgelig. Men vi glemmer det i første omgang. Ja, da skal vi programmere. Da trenger vi et felt for år. Og vi kan gjøre det enkelt først. Altså, da skriver vi velg å, og den kaller vi tekst. Og så skal vi ha stor bokstav, å. Yes. Nå kan dere selvfølgelig si, dette her burde vært en komboboks over alle årene vi har i tabellen. Men skitt ut, vi sier at hvis du velger et år som ikke er sant til 2014, så får du 0000, og det stemmer jo det. Vi har ikke levert noe. Velger du 1972, så er det greit. Vi har ikke levert noe da heller.
Så vi kan forlange, det er en viss brukermessig side. Du får jo bare et resultat. Og så bruker den ut på hvorfor var det null, og svarer det null fordi vi ikke leverte noe det året. Så skal vi velge produkt. Og da er det veldig rimelig at vi bruker en komboboks. Yes, we want to get the values from another table. Og det må være fra leveringer. Det andre er jo resultatet vårt. Bok er det eneste vi skal ha. Vi sorterer på bok. Ja. Her har vi et problem. På samme boken forekommer mange ganger leveringstabellen. Og det ser ikke ut som denne klarer, så vi bare fortsetter. Ok, det er på et felt i bok. Problemet vårt, hvis vi nå går i vanlig view. Du kan jo selvfølgelig velge noe annet her nede. Men vi ser at det er lite hensiktsmessig. Det han gjør da, er at han tar alle bøker som finnes i leveringer, og legger de inn i komboboksen. Hvorfor gikk dette bra i sted med indeksen vår? Jo, for da var det bare én rekord per årstall. Det gikk kjempefint. Det gjorde det også med denne globale oppvarmingen, sant? 1772 og 1773. Men nå har vi problemet at vi har masse like navn. Da må vi gjøre noe smart. Vi må se på data her. Og da går jeg på select-statementene. Og her står det at vi skal ta med bok. Og det virker jo fint. Men vi får da, hvis vi ser på design view, alle bøkene. Dette er veldig fikst. Nå er jeg i den query-bilden. Og vi skal etter hvert lære å lage sånne forespørsler mot databaser. Men denne her er visuell, sånn at du kan dra ting derfra ned, sånn som vi har gjort flere ganger før. Du kan sette sortering og sånne ting. Og du kan også se på resultatet. Hvordan virker denne her? Jeg går bort og trykker på View. Og så er jeg pokkert av fortsatt det disse her er for mange sånne romstalsbøker her. Men i View her så er noe smart. SQL View. Ha! Der får vi se den setningen som er resultatet av det bildet. Altså vi har denne visuelle query-bilderen. Vi lager en query der. Dette er resultatet. Select leveringer sin bok. Den her setter alltid navnet på tabellen foran. Vi skrev bok, men vi mente egentlig leveringer sin bok, for den tabellen vi hadde oppe. Fra leveringer, og det er bare leveringer sin bok. Greit. Det vi må gjøre nå, nå må vi programmere SQL, men det er ikke noe nytt, for det har vi gjort før. Vi har masse sånne select statement inne i det, det er bare programmet vårt. Det her forresten, det gir jo et tips. Hvis dere synes det er vanskelig å lage en kompleks select-setning i Visual Basic, så kan du gå inn i den query-bilderen, lage den der, se på den, kopiere med den, og ta den med inn i VBA-programmet og slippe den inn der. Så har den holdt orden på disse kommaene og hele skiten. Problemet er at de setter på masse ekstra tegn, så den kan bli litt uleselig da. Nå skal jeg forsøke å skrive ordet distinct her. Hva betyr distinct? Jo, det betyr distinct, entydig. Skal vi se om det hjelper? Ja. Da har vi løst problemet vårt. Kunne dere vite det? Nei. Kunne jeg vite det? Ja. Det har jeg gjort det før. Da har vi løst det problemet. Og så må vi ha den knappen som skal gjøre hele jobben. Hvis jeg klarte å skrive dette rett en gang, så vil jeg være veldig fornøyd med meg selv. Oversiktig, det er så mørkt tastatur her, jeg ser jo knapt det også. Yes!
Og så må vi ha en navn på den. Og det er der vi kan teste navnet. Kom-oversikt. Ja, og så må vi ha en event. Det er vår gode gamle on-click. Og der har vi den. Hva skal den gjøre? Den skal lese leveringsfilen. Få den aktuelle bok, få det aktuelle år. Det er en select statement, den fikser vi lett. Så skal vi finne ut hva som måned det er. Og hvis det er februar, skal vi telle opp antallet i februar. Og hvis det er mars, skal vi telle opp i mars, og så videre. Men vi har lest hele filen, så skal vi ta resultatet vårt og skrive det på den filen som heter månedsresultat 1-12. Det gjør vi i neste time. Ta pause nå. Og så skal jeg forsøke å få til denne der greien. Og det gjør akkurat som du sier, går og snakker med Rasmus. Det er sikkert den kjappeste måten til Yeah, that was a good one.